Hei, jeg heter Heidi Settemsdal, ansvarlig for kvalitet, miljø, HMS og driftsstøtte i Gramo. En typisk dag på jobben for meg, den er ikke vanligvis typisk. Den er alt mulig rart. Den er alt fra at jeg sitter og rapporterer til konsern på strategi. Det kan være opplæring i avvikssystemet våre. Og det kan være kjedelig papirarbeid. Gramo for meg, det er energi, og det er også veldig mye innovasjon. Finne nye løsninger, det å på en måte shape en bransje og gjøre det sammen og dele mellom avdelingene våre her i Norge, men også like mye konsern. Og gjøre det bedre, og ikke minst gjøre det bedre for kundene våre. Det er jo tross alt derfor vi er her. Det å ha mulighet til å påvirke, det å ha mulighet til å være med og bygge noe, det å shape en bransje, det er kjempemoro. Jeg får lov til å leke med. HMS for meg som ansvarlig for styringssystemer, det betyr å bygge opp under gode og enkle systemer som gjør at folk er trygge i hverdagen. Det er givende å være på jobb for Gramo. Det å være trygg på jobb, og det å ha det bra. Være en trivelig arbeidsplass.